Grunnlovens 112 fastslår at enhver har rett til et miljø som sikrer helsen. Hvis man tar saksøkers anførsler på dette punktet på alvor, så handler denne saken om tusenvis av arbeidsplasser og hundrevis av milliarder og fremtiden for Norges viktigste industri. Jeg har egentlig ett hovedbudskap. Enhver stabilisering av klimaendringene krever at utslippene fra menneskelige aktiviteter går til null. Så man er vel engasjert i miljøet, men samtidig så var det Hammerfest vært uten det her, kan du si. Vi lever jo nå midt i den sjette masseutryddelsen på jorda, og vår masseutryddelse er den raskeste. Jeg tror folk fra min alder og oppover da, har jo erfart hva som skjer med et samfunn når det ikke er jobb å få, når det er fraflytting, når det er pessimisme. Nå lekker jo det hele tiden ut karbon fra bakken. Hvis balansen blir forskjøvet, så har vi et kjempeproblem. Da er det en bombe. Herlighet. Farten på utryddelsen går ca. 1000 ganger så fort nå som det som er naturlig. De som skulker under ansvar i dag, det er de oljedopa politikerne. Vi må lete mer i nord. Vi vet at halvparten av de uoppdagede ressursene er her. Det er ikke akseptabelt å legge ned det største og mest vellykka industriprosjektet i nord. Vi er det beste eksempelet på hvordan man bygde opp et samfunn basert på denne næringen. Det blir tatt så mange beslutninger av politikere som påvirker vår fremtid, som vi ikke får være med å bestemme over. Og det... Ja, det føles grovt urettferdig som ung å måtte vokse opp med den erkjennelsen at allerede har det gått så langt. Det står rett ut i loven at vi plikter å sikre etterslekten. Det går ikke an å lese det på noen annen måte. Hvem vet hva etterslekten vil? Kanskje etterslekten også er interessert i å beholde dagens nivå på velferdsytelsene. Store deler av verden blir helt ulevelig, og alt det kommer til å føre med seg med krig og konflikt om ressurser, om landområder. Det blir jo, jeg vil ikke at sønnen min skal vokse opp i den verdenen der.